Velkommen til lørdagsmagasinet. 8 år gamle Angelina sjarmerer en hel verden. Selv blir hun så rørt av en annen jente at hun alltid synger barføtt. En hel verden har latt seg berøre av Angelina Jordan fra Oslo. I går gikk 8-åringen videre til direktesendt delfinale i Norske Talenter. Og her får du forklaringen på hvorfor Angelina alltid går barføtt på scenen. De har på seg sånn høyhælte sko. Det er helt åpenbart at 8 år gamle Angelina Jordan har flere talenter. Hvem er de damene? Den her kan være mamma. Men det er den utrolige stemmen hennes som gjør at hun har fått mer enn 5 millioner treff på YouTube. Og det hele startet med denne opptreden på Norske Talenter, der hun rørte dommerne til tårer. Og nettopp dette klippet vakte internasjonal oppmerksomhet. CNN for eksempel og Time Magazine. Mange store nyhetsbyråer har omtalt og skrevet om henne. At jeg har en spesiell stemme. Og at jeg er voksen. Angelinas talent ble oppdaget tidlig. Da hun var bare 1,5 år gammel, sang hun til Whitney Houston. Og det var så morsomt at jeg måtte filme. Hun har på en måte funnet sin den store interesse da, jo, på musikk, og ikke minst jazz. At hun har gått gjerne fram i YouTube og søkt fram og har hørt forskjellige låter og har funnet sin stil. Så skal vi gå til YouTube. Sånn. Her er det. Og her finner hun også et opptak av seg selv fra Kulturskolen i Oslo, der hun imponerer med en av sine store jazzfavoritter. Angelina og familien har bodd flere år i utlandet, og hun har en spesiell historie hun gjerne vil fortelle oss blant de barføtte skulpturene i Frognerparken. For når hun er på scenen har hun aldri sko på, og grunnen til dette er en opplevelse hun hadde som 6-åring da hun og foreldrene bodde i Midtøsten. Der traff hun en jente som jobbet som gateselger. Så sa hun at så fin sko du har, og så sa jeg takk. Og så sa jeg vil ha den, og så ga jeg den til hun, og så sa jeg hva er ditt drøm? Hun sa at jeg vil være en lege, men jeg kan ikke, og så sa jeg at du må aldri gi opp. Da sa hun at jeg skal be for deg, da må du minne på meg. Det er derfor jeg er barbent. I tillegg til å spille gitar og piano, liker 8-åringen å tilbringe tid på Bare Jazz Café i Oslo, hvor hun finner alle idolene sine. Det er liksom den plata som hun er mest kjent for å ha gjort. Hvem er dette? Det er Billie Holiday. Lady in Satin. Men å ha en jazzvokalist og som er på Billie Holiday, det har jeg aldri opplevd før. Og det blir jeg skrekkelig glad for. Noen som kan bære den tradisjonen videre. Så jeg synes det er helt fantastisk. Så det må du bare holde på. Spill, syng med hjertet ditt. Det er det det gjelder. Forever, never, never,
Det er veldig viktig for oss som foreldre å passe på at hun har et normal oppvekst. At det ikke går ut over vanlig hverdagen til en 8-åring. I'm a fool to hold you.